Velkommen til denne torsdagsandakten i sommerutgave, torsdag 30. juli. Jeg heter Leif Viker Nilsen, og med meg i dag så har jeg... Magnus Helland. Ja. Velkommen skal du være. Og i dag så har vi tatt turen hit til... Linnes. Og for min del så har det vært en veldig bløte tur, og du henter meg med båt. Ja. Ja. Og vi har... bevegt dere til en plass som er nesten helt utenfor Alfavei. Ja, det er det. Du, eller du må vede om plassen hvis du skal bare plutselig inn opp her, for å si det sånt. Ja. Det er et par timer å gå over Heia, eller en halvtime med båt i Frøyrsdalen. Ja. Og så har du denne hytta her. Mm. Kan du fortelle meg hvordan denne hytta ble din? Ja, det... Jeg hadde jo ikke noen plan om å kjøpe meg hytta egentlig, men så hadde jeg en kollega, han var på jakt etter hus, og han var inne og så på annonser etter hus hele tiden, og så spurte han meg, for da lå det ute et fraflyttet småbruk langs Ørsdalsvatnet. Ja. Så spurte han om ikke jeg var interessert i det, så tenkte jeg nei, vi måtte jo se, det var jo spennende, jeg trodde jeg hadde litt kontroll på hva småbruk som lå langs Ørsdalsvatnet, men Linnes hadde jeg ikke hørt om, så vi inne og så... ble det jo en budrunde på det, så jeg snakket med kona, og så hei vi oss på, og så endte vi å vinne den budrunden, og så er resten egentlig bare historie. Så ja, det er jo en, det var jo ganske nedslept, å kalle det fraflyttet småbruk var egentlig, og det var å ta vel hardt i, det var ganske nedslept alt når vi overtok. Ja. Så vi har jo fikset på hytter, og det har jo ikke vært så mye tegn til at det har vært noe bruk her, at de har hatt noe... det var jo overvokset skog, alt som var, så... De kjøpte det, de klarte ikke å se hytter ifra vatten, de klarte ikke å se vatten ifra hytter, for det var så mye skog. Mens nå har vi ganske greie utsikt, og det er jo da innsikt. Men, ja. Og jeg ser her på, bare her med sitt, at du har tatt og fått opp nye vegger, og det ene med det andre. Du har hele tiden noen prosjekt du holder på med heran. Ja, det er nok et prosjekt, så det gjelder å prioritere det som er mest nødvendig for å få tid til å gjøre det. Nei, vi første måtte gjøre var å bytte taget på hytter, for det er leg. Og hvis taget leger, så råtner fort hele hytten. Så med første år, sommeren, så bytte vi tag, og så innredet vi loftet. Så det var på en måte å bruke loftet som soverom, og så har vi... skiftet klenning og vindu og bygget på litt på baksiden. Og nå driver jeg på å pusse opp og skal lage til et kjøkken. Ja. Ja. Dette lille småbruket her har faktisk vært et småbruk med litt forskjellige dyr og sånt. Hva vet du har vært drift her? Det som jeg vet... så er en nyere historie, er egentlig at i 1952, da var det et arveoppgjør på Dyrskog. Ja. Dette lå inn under Dyrskog, og de var tre sønner, og han eldste fikk heimagaren, og så fikk de to andre hver sitt tidligere husmannsplass, eller tidligere eiendom som ble skilt ifra Dyrskog. Den ene var Linnes, og så var det Brunnes på andre siden av Dyrskog. Så gikk det de to andre brødrene. Og så var to døtre også, og de fikk hver sin fruktheie i Dyrskog. Mm-hmm. Sånn var det. Ja, men så finnes det jo noen historier om tidligere, hvis du leser i Gammelt fra Bjerkreim, for eksempel, i den boken, så står det om på, jeg tror det var, om det var 1500-tallet eller 1600-tallet, og klarer ikke det helt igjen for lenge siden, så bytte den som heter Taral her. Ja. På Linnes. Og så bytte det en på rett på andre siden av Ørstadsvatnet på garen som heter Trædlen. Da bytte den som heter Navar. Historien er litt forskjellig, jeg har lest den fra forskjellige plasser og litt forskjellige vri. Ene vrien er at Tarald og Navar kom så godt overens at Tarald syntes synd på Navar, så for Tarald hadde, Linnes var såpass fint at han kunne få en kone, hadde da en kone.
Han syntes så synd på Navar at av og til så sendte han kona over vannet med båt, så han kunne være og ta seg av Navar. Så jeg har jo hørt en litt annen versjon av fortellingen, og da var det kona som var så ring og hammer i gjær at av og til så ble han så lei og måtte sende kona over på andre siden av vannet, så han kunne få kunne, fri. Kunne han bo litt med, kunne være litt bort til Navar. Ja. Ja. Men og det er akkurat navnet Navar og Tarald sitter også igjen i hvis du ser på kartet, så på andre siden oppe på heia der, så heter det enda Navarstølen oppe på heia. Så da skal det være etter ifra Navar, ifra han bodde på andre siden og drev en gard der. Når en er her nå, så er det jo vanskelig å tenke seg at en kunne livnære seg av det, så må det være her på Linnes, men jeg har jo vært over på andre siden, og det er enda mer utrolig at han kunne livnære seg av trædelen og det som var dør, for det var, ja. De har nok hatt det kommelse, men ja. Ja. Det er jo mye skog her, han. Ja. Det betyr at det har vært noen skogsdrift og sånt her nå? Ja, når det her, etter det her erveoppgjøret på 50-tallet, så han så fikk Linnes, og han har ført regnskap og logg over hvor mye skog han hogde ned. Det, jeg tipper det var ganske likt når han overtok det, så det var når vi overtok det, det var overvokset. Og han har listet opp hvor mange fapner med ved han har hogget av de forskjellige slagene, og utrolig hvor mye han har finget tid til å gjort, og hvor mye ved han har hogget når du går tilbake så langt at du, det er jo stort sett for rent manuelt arbeid alt, og så han åpnet nok opp veldig mye og hadde ganske, han har nok hatt ganske mye sauer her, for han har jo ført regnskap på at han, hvor mye han tjente av salg av ved, og hvor mye han tjente av egne sauer, og så fikk han jo penger for han arbeidet som heiajeder og lek på heia og passet sauene på sommeren. Så han har jo lagt ned en hel jobb for at det er såpass greit som det hører. Men han til slutt så fant han vel ut det ikke var mulig å livnære seg bare av plassen her, så han gikk på maskinistskole og reiste på sjøen. Og fant seg da en kone som var telegrafist på båten og gifta seg, og hun hadde odel på en gard i en eller annen plass i Nordfylke, så da ble det ikke til at han bosette seg her lenger. Så, etter han flyttet derifra så hadde det virket, så det hadde vært veldig lite brukt Linnes mye, så det er ikke så mye som tyder på at det var brukt noe særlig, i hvert fall ikke de siste 30-40 årene. Nei. Så det har vært en sånn hytteplass, og han kan ha vært innom en gang i møtelån, men ikke så mye mer. Har du noen drømmer eller prosjekt for plassen her? Nå har jeg jo selv to unger nå, så da må han jo prøve å gjerne legge det litt til rette, så de jo kan få litt aktiviteter og litt sånn, så det går an å reise her på ferie med hele familien. I starten så var det ikke noe brygge her, så det var vanskelig å legge til med båt, og det var vanskelig med alt, men nå har vi jo bygd brygge, og vi har lagt til en utedo eller en snurredass på baksiden, så det går an å gå på do tidligere, så måtte vi springe ut i skogen rett og slett, når naturen kalte. Hytta ligger en 60-70 høydemeter over vattnet. Mm. Og når det da, hver gang vi var her inne, så har det alltid vært noen opppustningsprosjekt som skal gjøres, så blir du sleten av å bære alt materialen, så fant jeg ut at jeg måtte legge litt arbeid ned i og forenkle det, så da rydde jeg en gata for å kunne strekke opp en taubane, og så fikk jeg det til å fungere sånn rimelig greit, så da kan jeg slippe unna mesteparten av bæringen. Ja. Nei, hun yngste har ikke nok helt oppfattet at vi er i hytta enda, men hun eldste synes jo det er veldig gildt og veldig å få være med inn på Linnes, så det er stort. Og det var litt vanskelig denne helgen, for nå skulle jeg inn og fikse litt på kjøkken og litt sånn dørene, og da kom hun med veldig mange forklaringer, for hun kunne jo være med, og selv om jeg skulle bråke når jeg skulle snikre, så kunne jo de være ute hele dagen, så jeg kunne drive på å snikre, og nei, hun synes det er veldig, veldig gildt og veldig
givende å være med og høre inn. Og det er jo gildt for oss at vi kan ha det sånn. Men det er jo litt, ungene vokser jo, og er nok avhengig av litt mer underholdning og leke og sånn etter hvert. Men foreløpig har vi laget ei disse utfører, så hun svinger seg i treet og syns det er veldig, veldig bra. Så, jo da. Flaggstang har du òg, forresten. Ja, det fikk jeg. Jeg fikk for noen år siden, så hadde jeg fylt 30, og da inviterte jeg venner og kjente med på Ledde Ørstølen, og inviterte med hele Ørstølen med fullt i venner, og så inn her, og så grillte vi, og da var det en del som hadde gått ihop og kjøpt en flaggstang til meg som bursdagsgave da. Så da måtte jeg sette opp flaggstang, så det er noe eget når du er på hytta og kunne heise flagget. I navnet av Faderen og Sønnen og Den hellige ande. Vi skal starte denne andakten med å lese et vers fra Salmenes bok, salme 19, vers 2. Himmelen kunngjør Guds ære. Kvelven forteller om det hans hender har gjort. La oss be. Kjære Herre Gud, takk for alt du har skapt, for jord og himmel, alt levende, for dag og for natt. La oss fortsatt formes av dine ord. Dine velgjerninger tek aldri slutt. Amen. Dagens andagstekst, den står skrevet i Gamle Testamentet i 5. Mosebok, kapittel 26, og jeg skal lese vers 5 til og med vers 13 der. Framfor Herren din Guds andlet skal du ta ordet og seie. Far min var en omflakkende arameer. Han drog ned til Egypt med en liten flokk og bodde der som innflytter. Der vart han til et stort og sterkt og tallrikt folk, men egypterne mishandla og plaga oss og la hardt arbeid på oss. Da ropa vi til Herren, våre fedres Gud, og Herren høyrde ropa våre, og så hvor mishandla, plaga og undertrykte vi var. Og Herren førte oss ut fra Egypt med sterk hånd og utstrekt arm og med skremmelig kraft, med tegn og under. Han førte oss til denne staden og gav oss dette landet, et land som fløyma med mjølk og honning. Og sjå, jeg kjem med førstegrøda av det som er høsta inn på den jorda du gav meg, Herre. Du skal sette deg ned for Herren din Guds andlet, og du skal tilbe Herren din Gud. Så skal du glede deg over alt det gode som Herren din Gud har gjevet deg og huset ditt, både du og levitten og innflytteren som bor hos deg. Når du det tredje året, tiende året, har samla inn tiend av all avlinga di og gjevet det til levittene, de fremmede, de farløse og enkjenne, enkjene, og de så har etet seg mette i byene dine, da skal du seie for Herren i Guds andlet. Jeg har teket det heilage ut av huset og gjeve det til levitten, innflytteren, den farløse og enkja, nett som du har sagt meg. Jeg har ikke brote eller glemt noe av båda dine. Dette er jo en tekst som der Gud og gudsfolket tar også legger inn over seg hvor flott den nye plassen, det lovede land, egentlig er for folket når de kommer hjem. Og de må huske på det. Det er jo akkurat så her òg, at vi må jo lære å takke og gi videre det vi har. For vi er jo, vi sier at vi i Norge er jo utrolig velsigna med materielle gode. Og når jeg hører denne teksten, så tenker jeg jo litt på det hvor god omsorg Gud faktisk har
med folk. Han har lagt sine lover for sitt folk, der de faktisk skal dele med innflytterne og de farløse enkene og de som trenger det. Så det vitner om at vi har en Gud som har omsorg for alle folk. Skal vi be? Vår Far i himmelen, la navnet ditt helgast, la riket ditt komme, la viljen din råde på jorda slik som i himmelen. Gi oss i dag vårt daglige brød, og tilgi oss vår skyld slik vi òg tilgir våre skyldnere. Og la oss ikke komme i freisting, men frels oss fra det vonde, for riket er ditt, og makt og ære i all evig. Amen. Herren velsigne deg og vare deg. Herren late sitt ansikt lyse over deg og være deg nådig. Herren løfte sitt åsyn på deg og gjeve deg fred. Amen. Da gjenstår det å si at neste andakt den kommer neste torsdag, den 6. august 10.30. Den blir da kun tilgjengelig via nett, sånn som i dag. På søndag, før den tid, den 2. august, så er det ikke gudstjeneste i Bjerkreim på grunn av ferieavviklinga. Men jeg lover en liten ekstra sending av denne her torsdagsandakten-serien, så da blir det en slags sånn torsdagsandakt på søndag igjen. Da gjenstår det å si takk for følget, både dere som har sett på via nett, og du som har delt denne turen med meg i dag, Magnus. Jo, takk. Gå i fred, tjen Herren med glede.